God morgen, da vi på vei ut fra Foist. Og nå skal vi kjøre til Rotenburg. Det ca. 10 mil dit nå, da, så vi får en litt sånn rolig start på dagen her. Og der det en bobilplass skal være, som ligger like utenfor sentrum. Og vi fant ut i går at det var under 1 kilometer å gå, så du inne på i gamlebyen, og det passer oss utmerket. En liten værrapport kanskje, over 20 grader og solskinn, og syklistene sykler i shorts. Og midt i veien, ja. Det som det skal være her, ja. Nå har vi kommet oss ut på autobahn, ja. Det går også det suset her nå. GPS-en sier at vi kjører i 100 kilometer akkurat. Vi tar litt film, så du har litt bevis på det her. Ja. Det er lite trafikk i dag, ser jeg. I dag søndag, og ikke en trailer å se igjen. Alle på rekke og rad. Der står de, og alle trailerne som står og venter utover dagen, for de kommer på. Vi har ikke funnet ut hvor tid de får lov til å kjøre på autobanen, ja, men de begynner stående her ute den dagen her i hvert fall. Nå kjører vi altså da på autobahn A6, og her har de virkelig tatt seg på tak nå, og tar og bygge om autobahn fullstendig. Og da blir vi alle sammen dirigert over på den ene halvdelen som fra før, og da går det over fra en 6-feltsvei til en 4-feltsvei. Og sannelig her setter de opp hastigheter til 100 km i timen, og selv om venstre kjørefelt her nå bare 2,5 meter bredt, altså. Og så det jo sånn at vi som kjører bobil, og for den del lastebiler og busser og sånt, ikke får lov til å kjøre forbi da. Det skyldes jo at det venstre feltet veldig smalt. Nå må vi ha luft. Ja, litt lite det her. Nå setter vi på vekk. 4,6 akkurat. Og her i Tyskland så går det også med en euromynt for luft. Så vi nødt til å slette på en euro her for å helt tatt få luft i slangen. Vi har en tendens til å gå tom for 1 euro, for det utrolig mye automater her i Tyskland som krever 1 euromynt. Så de samler vi på som kråker, altså. Da vi på vei inn til byen Rotenburg, en middelalderlandsby fra 1100-tallet faktisk. Rotenburg ob der Tauber, som det fulle navnet på byen, en av mange tyske byer som omtrent 1000 år gammel. Byen omgir seg med vollgraver og bymurer med porter og tårn. I dag har byen blitt en turistmagnet, og veldig mye av byens inntekter skriver seg fra turisttrafikken.
Innenfor murene finner vi blant annet flotte bindingsverkshus, kirker og et praktfullt rådhus. Under andre verdenskrig så var Rotenburg faktisk i ferd med å bombe sønder og sammen av de allierte. Da var det en amerikansk general som grep inn og fikk stoppet bombinga. For han hadde nemlig vært i Rotenburg før andre verdenskrig og syntes at byen var så fin, så derfor ba han om at byen måtte bli skånet for videre bombing. Og det skjedde faktisk. I årene etter krigen har byen blitt møysommelig bygd opp igjen og rekonstruert til det opprinnelige. Det er ikke uten grunn at byen blir holdt for å være en av Tysklands vakreste. Da er vi på vei videre sørover, og nå har vi tenkt å kjøre langs De Romantische Straße, som på norsk betyr den romantiske veien. Det er en 36 mil lang turistrute som går nesten helt ned til grensa til Østerrike. Hvorfor heter det Den romantiske strasse? Det har den hekt faktisk siden 1947. Og da må vi faktisk til like etter krigen i Tyskland. Da var jo Tyskland okkupert av de allierte. Og USA, de fikk tildelt Bayern, blant annet, som de var okkupert. Og da var det snakk om å lage fritidsaktiviteter til soldatene når de har perm, og likte når de fikk besøk av familien sin fra hjemlandet. Så da ble det tegnet opp i rute fra Würzburg og ned til Füssen ved grensa i Østerrike, som de kunne kjøre bil og besøke i beste amerikansk stil, må jeg nesten kunne si, og kunne besøke de forskjellige byene nedover der. Det er bakgrunnen for navnet Det Romantische Straße. Her er byen Nördlingen. Vi bestemte oss for å stoppe her for å ta en overnatting på byens sentrumsnære bobilparkering. I dag var vi jammen litt heldig. Fikk den siste plassen vi hadde her. Da skal vi ta ut strømledningen, vet du, for nå har vi kommet til Nördlingen, og der har vi bestemt oss for å bli i natt. Her skal være en gammel by, vet du, som det er fint å gå i. Først så må vi på med arbeidshanskene da. Ja. Her må vi fram en 25 meter. Det er bra orden i systemet. Ja da, det er et strøkent papir. Ja, det ser vi. Dere ser det, ja. Det er litt orden her. Ja. Oi, nå river jeg ned glass. Seriøst, så det står ikke så mye lenger nå, for nå reiver jeg nesten ned, sikkert. Så begynner jeg alltid med rennen her, setter ikke i strømmen først. Da må jeg for å gå med en ledning med strøm, det gidder ikke jeg. Her tok de seg veldig godt betalt per kilowattime. 1,5 euro per kilowattime. 16-17 kroner.
Det er ny rekord for Tyskland. Ser ut som det blir litt finere der. Sjøva. Ja, jeg så det. Hvis du får ta frem kameraet og vise dem meg. Ja. Det ser ut som at det er litt lysere nå igjen. Da. Vi har hatt det i regnskuen nå, så får vi se om det blir noen flere etter hvert. Da, men akkurat nå ser det litt lysere ut. Og så skal det se ganske brukbart ut for i morgen. Men så kommer vi med mye regn, da, vet du, ikke sant? Og da blir vi nødt til å finne ut hva gjør vi videre da, for det er ikke noe sånn stas å få å gå i der småbyene her når det regner. Altså. Nei, ikke det blir for mye regn, men... Vi tåler regnskole i 2, ja, men det var liksom teppebelagt i 5 dager med regn på værvarselet, og da får vi se. Men. Vi har jo stilt inn GPS-en sånn at vi ikke skal kjøre på autobahn. Det var i og for seg litt naturlig, i og med at vi følger romantiske strasse. Den går ikke på autobahn, da. Så da får vi henge litt på landsbygda. Og det er litt koselig. Det er mye roligere her og mye mindre stress, og så får en sett litt mer. Slottet Neuschwanstein ligger rett utenfor byen Füssen. Det blir også kalt for Disney-slottet, fordi at Walt Disney-konsernet har benyttet dette slottet som inspirasjonskilde for flere av sine animasjonsfilmer. Fra parkeringsplassen går det busser oppover til slottet, men vi valgte å gå. Og så finnes det alternativ transport også for den litt eksentriske latsekken. Man skulle tro at det her var et slott fra middelalderen, men nei da. Slottet ble bygd av kong Ludvig 2. på slutten av 1800-tallet. Eventyrkongen rakk dog bare å bo i slottet i 4 måneder før han døde. Dette har blitt en ordentlig turistattraksjon med over 1 million besøkende per år. Skal man komme inn på slottet, så må man kjøpe billetter flere dager i forveien. Fra Marienbrücke har man en fantastisk utsikt over slottet, Forgensee og de sørlige delene av Bayern. Vaktene på brua hevdet at det var veldig lite trafikk denne dagen. Jeg lurer på hvordan det er på brua når det er fullt trykk her. Nå er vi på vei ned fra høyden. Vi har vært på 940 meters høyde. Ja. Og nå er det bare unnabakke helt ned til bobil da, som står parkert i Füssen her. Vi står på oss en parkeringsplass til kvelden, tenker jeg. Ja, vi må ha en vånmobil stellplass. Vi har jo ikke noe klart for oss ennå hvor vi skal bo inn i natt. Og klokka er kanskje 5 på ettermiddagen i hvert fall. De 2 siste dagene vi har overnattet nå, så har vi kommet inn på bobilplassen, og så har det vært 1 ledig plass. Og den har jo vi tatt begge dagene, så vi har hatt litt flaks nå, spørsmål om vi har like mye flaks i dag. Det er utrolig mye folk som er ute og fer, altså selv om vi, hva skal jeg si,
selv om det er slutt av mai, nå er det jo litt lurvått vær også. Det er bare 13-14 grader, og nå tror jeg med regn fremover og i tillegg da. Men likevel, folk er ute og fer. Ja. Det er kjempe. Og det er nå vi også, da. Ja, selvfølgelig. I neste episode drar vi til Gardasjøen i Italia. Så heng med, så får du se hva som skjer